President, jeg hørte statsministeren si at en av grunnene til at man skulle ha kommunesammenslåing var at man fikk en bedre skole. Nå er det ikke sånn at kommunens størrelse er avgjørende for skolekvaliteten. Det er gode lærere, gode undervisningsmetoder, oppfølging av den enkelte elev, og ikke minst tid, og nok lærere som har tid til å følge opp hvert enkelt barn som gir gode læringsresultater. Men på et område har man faktisk foreslått en reform på utdanningssiden, og det er at store bykommuner kan overta ansvaret for videregående skole. Det betyr at Bergen, Stavanger, Trondheim og så videre kan ta videregående. Men samtidig må jo Hordaland og Rogaland og Sør-Trøndelag ha ansvaret for de videregående skolene utenfor byene. Så at hvis de 10 største bykommunene da tar over videregående, så får du i stedet for å ha 19 som har ansvaret for videregående, så får du 29 som har ansvaret for videregående skole. Hvordan dette kan være en forenkling av offentlig sektor, koordinering av fagtilbudet, sørge for at dimensjoneringen er i takt med næringslivets behov, det skulle vi gjerne hatt en forklaring på. Etter mitt syn må det jo føre til mer byråkrati, mer koordinering, flere skoleadministrasjoner og vanskeligere styring av en viktig sektor. Statsminister Solberg. President, jeg mener jo at gode læringsmiljø dreier seg også om at du har stor nok fagstab til å følge godt opp den faglige utviklingen i de ulike kommunene. Og vi har jo da sett på de rapportene at gjennomføringen av kunnskapsløftet har gått i veldig ulik takt og med ulike resultatoppnåelse mellom kommuner, avhengig av nettopp denne støttefunksjonen som er rundt omkring i kommunene. Og det er helt naturlig at den er mindre i de minste kommunene. Så det er helt riktig at Sogn og Fjordane har bedre resultater. Sogn og Fjordane har en atypisk utvikling i forhold til resten av landet når det gjelder skoleresultater. Og det skyldes nok en veldig tung og sterk skoletradisjon. Men også at de har en veldig sterk samordnings- og samarbeidskultur mellom lærerutdanningen og fylket og de enkelte kommunene, som er en veldig god, men som nettopp gir det miljøet som man ofte mangler andre steder, som en større kommune ville gitt. Så, ja.